Hei. Oppgave 4.1b. Da har vi to funksjoner som vi skal finne den deriverte for. Oppgave i. F av z er lik z pluss 1 delt på z i annen. Da husker vi at vi begynner her. Så har vi. Den deriverte, det f av funksjon. Sorry. Den deriverte av dz, sånn. Av funksjon f er da lik dz, og så setter vi inn uttrykket for funksjon z pluss 1 delt på z i a. Det vi gjør nå er at vi må skrive om den der slik at vi får den på hovedformelen. Da bruker vi kjelleromskriving. Så vi får da z pluss z opphøyd i minus a. Kjelleromskriving er en ekstremt viktig formel som vi må mestre i det faget her. Nå kan vi da derivere hvert uttrykk hver for seg, for derivasjon av en sum er sum av derivasjonene. Så her, husk at når det står z, så står det egentlig opphøyd i ente. Slik at vi kan bruke a i hovedformelen er 1, z, og n er opphøyd i 1 t. Så da får vi rett og slett bare z igjen, 1 minus 1. Det er da det leddet der. Her får vi da pluss tallet som foran, men det er bare 1, z. Ja, og så skal vi ta i n t, som er da minus 2, z, opphøyd i minus 2, minus 1. Så husk da, folkens, hovedformel, at del av en funksjon, hvor du har da uttrykket ax opphøyd i nt, er da lik a gange n gange x opphøyd i n minus 1. Så ikke glem det uttrykket. Det var det vi brukte for å derivere de to ledene her. A var 1 foran begge. Her var n 1, og her er n minus 2. Da får vi z i nullte, som er da 1. Og det kan dere vende dere til med en gang, at den deriverte av en z helt alene, da sitter dere igjen med koeffisienten foran. Så dere kan bare fjerne z-en, og så skriver dere koeffisienten foran, som i det tilfellet her var 1. Her derimot så får vi minus 2 z i minus tredje. Men det skal vi da helst skrive tilbake igjen til via kjelleromskrivning. En konvensjon i faget er jo det at når vi får et uttrykk som er gitt på den formen her, så skal vi gjerne gi svaret på samme form hvis vi har mulighet til det. Så da får vi 1 minus 2 z opphøyd i tredje. Så dette her var ikke noe annet enn å bruke hovedformelen på nytt igjen. Og som sagt, nesten alle oppgavene skal handle om denne formelen. Når vi nå skal gå over til oppgave 3 her, så har vi da plutselig en annen funksjon med en annen variabel og med massevis av konstanter. Og vi vet jo det at vi skal anta at både A, B, G, D og H er konstanter her ved konvensjon. Så vi har kun x som er den deriverte her. Da kan vi begynne med at vi vet nå i hvert fall at vi skal finne dx, dc da. Den deriverte av funksjon c. Det vil da, og da setter vi inn da, for hele uttrykket for c. Så det er da ab pluss x delt på 3g, pluss dh x i annen. Igjen så kan vi bruke kjelleromskriving for å få x i annen på rett form. Nå vil jeg også ta g delt på 3 som en koeffisient foran x.
Så da får vi A pluss AB. AB, ja. Konstant AB. Pluss G deler på 3 ganger X. Pluss DH ganger X i minus A'en. Så da skrev vi om X i A'en via Kjeller-form. Når vi nå skal fortsette her, så kan vi derivere hvert av ledda hver for seg. Så vi kan i prinsippet skrive sånn som det her da. D dx av AB pluss den deriverte, som er hensyn på x, av g delet på 3 ganger x pluss den deriverte av d ganger h ganger x i minus a. Nå kan vi da bruke hovedformelen på hver av disse uttrykkene her. Legg merke til at AB er en konstant, og den deriverte av en konstant, hvis du kunne tenke deg en konstant, det er en rett linje. Da er stigningstallet en horisontal linje, da er stigningstallet 0. Så når vi skal derivere en konstant, husk at AB representerer en konstant, det er 0. Så her kan vi bare skrive med en gang. Det blir 0 pluss. Her har vi d over 3x. Da kan vi bruke hovedformel, men vi vet at når vi skal derivere en linjær funksjon, altså x opphøyd i 1, så forsvinner bare x'en, og så sitter vi igjen med koeffisienten. Det er det samme som å huske at en linje ser jo sånn ut. Stigningstallet til linja, det er jo koeffisienten foran x. Så her får vi altså Q i tredje da, Q delt, G mener jeg, deler på 3. Vi kan bruke hovedformelen her, men dette her er sånne snarveier som er nyttig å kunne for å spare tid. Trenger ikke bruke hovedformelen for å finne uttrykket her, bare fjerne x'en. Mens det uttrykket her, da har vi A i hovedformelen, er jo DH. X i hovedformen, det er jo x, og n er x i er minus 2. Så da får vi dh ganger med minus 2, x minus 2 minus 1, som er da lik g delt på 3, minus 2 dh x minus 3. Så er spørsmålet her, var disse to oppgavene her forskjellige sett ifra en derivasjonsvinkel? Egentlig ikke. Legg merke til her at vi hadde sett i minus a'en her, her hadde vi x i minus a'en, så det er samme type derivasjonsformel vi bruker. Her stod det sett, her stod det x. I prinsippet samme, det er bare en annen variabel med noen konstanter foran. Men husk, konstanta vil ikke endre derivasjonen i hovedformelen. A der er A der.